Jeg er på plass hos Milslukeren på Ullevål og tar tempen før Birken. I dag er det 5. mars, og det er 1,5 uke igjen. Det store spørsmålet nå er, skal man klargjøre røbski, eller blir det smøring? Det blir røb. Neida. Det er 10 dager igjen, så det er vanskelig å si noe hvordan før det blir. Vi har sjekket yl. Det er meldt litt nedbør i helga. Det er meldt kaldt i uka, men mildt på dagen på Sjusjøen. Sjusjøen -4 til -2, vi må se litt annet neste uke, men jeg hadde gjort klart et par ski, så hadde jeg tatt et par klister med dekningsski. Litt stivere enn trøsende ski i hvert fall, 0-4-ski, den type ski, med en medium struktur så du kan rille opp på ditt troføre. Jeg tror nok det blir myk boks eller klister med dekning. 1,5 uke igjen, er det noe annet man bør tenke på? Slapp av, spis kostokk. Spis kake, spis pasta, drikk ringer. Nå er det bare å få overskudd, samle overskudd, masse overskudd til denne seil, så du flyr over fjellet i rekordtid. Takk skal du ha. Team Raske Gutter kommer tilbake med oppdateringer nærmere.